I løpet av de siste årene er Tyrkia blitt mer og mer populært som ferieland. Fra Danmark og Norge drar det hvert år over 100 000 turister ned til ferieparadiset Tyrkia. Tyrkia har 60 millioner innbyggere og er over dobbelt så stort som Norge. Og det er den tyrkiske riviera langs sydkysten mot Middelhavet som særlig frister oss. Med Taurus-fjellkjeden som et vern mot kjølige vinder fra nord, byr denne sydlige delen av landet med subtropisk klima sine gjester over 100 mil med fristende sandstrender, rent vann og badetemperaturer helt fra april til oktober måned. Solen skinner hele 300 av årets dager over et landskap med badebukter, sandstrender og skogvokste fjellpartier med øyer og skjær. Flyturen fra Norge tar ca. 4 timer, og du lander på den internasjonale flyplassen ved havnebyen Antalya, som er sentrum på Riviera-kysten og har 370 000 innbyggere. Antalya har en gammel havn, og byen viser stolt frem den gamle og ærverdige marmorporten, Hadrianporten, som med sine bueganger ble reist i år 130 etter Kristi fødsel, og da til ære for besøk av den romerske keiser Hadrian. Stolte er folk også over byens landemerke, den slanke, mursteinsfargede minarett fra det 13. århundre. Det tar 2 timer med buss til en annen perle på den tyrkiske riviera, nemlig til den opprinnelige fiskerlandsbyen Alanya. Alanya har i dag 60 000 innbyggere, og den er delt i to av en klippehalvøy som stikker ut i Middelhavet i syd og går opp i en høyde av 250 meter. Rundt halvøya med gamlebyen ble det i det 13. århundre reist 2 rekker av forsvarsmurer og borger mot inntrengere, deriblant det røde tårn til forsvar og oppsamling av regnvann, og et rundbuet skipsverft til krigsskip, som nå er tatt i bruk av byens fredelige fiskere. Til Alanya kom de første turister allerede noen tiår før Kristi fødsel, nemlig dronning Kleopatra av Egypt og den romerske statsmann Antonius. Den flotte sandstranden som ligger vest for Klippehalvøya har da også til minne om dette fått navnet Kleopatra-stranden, og her sett fra toppen av Klippefjellet. Her ser vi Kleopatra-stranden nedenfra, og der hvor stranden i sin østlige del møter Klippehalvøya, finner vi nedgangen til brystenshulen, Damlato. Astmapasienter sies å merke bedring etter å ha pustet inn luften i grotten, som holder en konstant temperatur på 23 grader Celsius og er svagt radioaktiv. På vei ned fra Klippeborgen ser vi her bydelen mot øst, der de fleste hotellene faktisk er gått opp i løpet av de seneste 10 år. Hotellene ligger nær stranden, men ofte må en dessverre krysse den trafikerte veien for å komme til strandens gleder. Dagen etter ankomst til feriested. Ja, jeg heter Niklas Ingevald. Jeg ønsker deg 08 fra Stockholm. Takk. Nei, det er så bra. Det er så bra.
På programmet står ofte tyrkisk aften med restaurantbesøk. Da viser tyrkiske retter og tyrkisk vin om en vil, og opptreden av folkedansere og musikere, gjerne også av en magedanserinne. Fra flere av feriestedene kan en ta dagstur til greske øyer som Rhodos og Kypros, være med på en tur i store, komfortable seilbåter, eller en kan bli med på en småbåttur for noen timer. Som her, fra havnen i Alanya, og med en svipp innom spennende grotter. Billetter til turer kan en også ordne hos lokale turoperatører. De er ofte rimelige, og en kan velge tysk eller engelsktalende guide. Reisemålene er stort sett de samme, nemlig til naturscenerier, og ofte til steder som er av spesiell historisk eller arkeologisk interesse. For Tyrkia er et av verdens eldste kulturland, og kan oppvise minner om en bykultur helt tilbake til 6500 år før Kristi fødsel. Mange folkeslag har gjennom tidene trengt seg inn i området, fra øst og vest, fra syd og nord. Lett synlige spor har vi etter den hellenistiske og romerske kulturen, den kristne bysantinske og etter de muslimske seldsjukkene og osmanene. Det osmanniske riket dominerte i århundrene frem til ca. 1700, det meste av middelhavskystene og fastlandet innenfor. I Europa inntok de muslimske osmanene Budapest, og beleiret Wien, og at riket hadde stor utstrekning, forteller ellers bynavnene Bagdad, Mekka, Aswan, Kairo, Tripolis og Tunis. Tyrkia er med rette omtalt som landet der fortid møter nåtid, og øst møter vest. Turen til det berømte bomullslottet, til kalkstensklippene Pamukkale, byr på mer enn en vakker reise gjennom Taurusfjellene. Her har varmt og kalkholdig vann siden uminnelige tider overrislet et terrasseaktig landskap. Kalken har avtatt seg på et 100 meter høyt terrasselandskap, og minner oss nordboer mest av alt om et snøhvitt, kompakt isberg. Allerede romerne badet seg til helse her i vannkulpene. Stedet besøkes i høysesongen daglig av 20 000 mennesker, og det sliter på kalklaget. Turistdirektoratet har derfor forbudt bruk av sko på klippene. Men klippen er også truet av utørking og algedannelse. De flotte hotellene rundt platået fyller sine svømmebassenger med kalkvannet, og nå frykter hotelleierne restriksjoner og nedleggelse. Like i nærheten av kalkklippene ligger den antikke byen Hierapolis med sin nekropol, med en mangfoldighet av gravmæler. Og der finner en også restene etter et romersk amfiteater. Da det innskrumpede sultanveldet endelig brøt sammen i 1923, og republikken Tyrkia brakte landfaderen Kemal Atatürk til makten, kom mange reformer og en tilnærming til Europa. Flerkoneriet ble avskaffet,
Slør for kvinner og fes for menn ble forbudt. Religion og stat ble adskilt. De arabiske tegn ble erstattet med det latinske alfabetet. Analfabetismen bekjempet og pliktig skolegang innført. Tyrkia er siden blitt medlem i NATO, har søkt medlemskap i EU, og det er på enkelte områder så modernisert at du for eksempel kan bruke GSM-mobiltelefonen i dag. Tyrkia har inntatt formidlerrollen mellom Europa og Asia og tar mål av seg til å bli den ledende nasjon i sin del av verden. Men landet er fremdeles et land i utvikling og har fremdeles et charmerende preg av Orienten. Som når vi besøker en nomadefamilie som i kampen for tilværelsen har gjort et levebrød av gjestfritt å ta imot utenlandske turister i sitt beskjedent utstyrte telt. Som når det fra minaretten innkalles til bønn, som når krydderduftene og orientalsk musikk fyller luften i travle basargater, og når en hører håndverkerens hammerslag mot messing og kopper, eller når det slaktes til offerfesten Korban Bayram, og årets familieutflukt finner sted. Så noen ord om tyrkerne som mennesker. I basargatene kan de handlende til tider være vel pågående etter vår smak og vårt lunne. Men jevnt over sitter en igjen med inntrykket av at tyrkerne er vennlige og gjestfrie, som smilende tar imot og er hjertelige mot sine europeiske gjester. Den tyrkiske riviera møter deg som turist fra april til oktober med sol og sommer, smil og imøtekommenhet. Et besøk der nede frister så absolutt til gjentakelse.